Vibeke Skofterud, nå har vi TV-opptak i Hombakken. Du er i full gang med oppkjøringen til sesongen. Hvilken mål er det du setter seg for sesongen da? Målet er å bli en enda bedre og enda mer komplett skiløper. Jeg føler at jeg har tatt noen skritt i høst, sommer og høst. Det er fortsatt mye igjen av treningen frem sesongen, og håper at jeg skal ta ytterligere steg. Målet er selvfølgelig å stabilisere meg i toppen og være på pallen i de rennene jeg vet at jeg kommer til å være med. Når åpner sesongen for din del? Nei, det er jo nasjonal åpning på Beinstølen som er det første, så er det veldig ferdig etter. 11.11. den 11. 2011. Jeg gleder meg veldig til å få snø under beina, men det er deilig å nyte sola litt først også. Ønsker deg lykke til. Takk.